Score! There is you, girl, in the tin. Then the fest will soon begin. Put some mural in your cup. When it's struck, fill it up. I can hop, I can run, and it's very fun. Klaske, Lord, Klaske, stable. I can hop, I can run, and it's very fun. Trouble, trouble, trouble. Drinkable. Hey! Velkommen til Umbro sitt julestudio. Super takk. Det var en fantastisk dans, gutter. Takk. Hvor lenge har dere øvd på den? Som jeg sier, så er det en klassisk juledans når det julestemning. Så kommer den alltid frem når det god julemusikk og allting sånt. Men jeg får nesten si velkommen til dere, og velkommen til vårt julestudio. Martin og Kenny fra Øya Farendal. Tusen takk. Mye. Veldig trivelig å ha deg på besøk. Og i dag, 18. desember, så har jeg en challenge til dere. Hvis du ser bak der, så ligger det en jakke. Og det er den deilige Core Padded Jacket som vi har 25% på i dag. Og det vil jeg gjerne at dere to skal si med en pepperkake i munnen. Okay. Og hvis dere greier det med en pepperkake, så tar dere to og tre og fire. Så er det omgjør å greie flest. Røro. Mm. Får du sjansen å börja? Okay. 40% på Velma. Ja, godkjent. Rar er 40% på denne. Rar er 40% på denne. Og vi har en vinner, Kenny! Kenny, gratulerer med seieren. Nei, det var en selvfølgelighet at jeg skulle vinne. Okay. Er han alltid sånn, eller? Ja, det er han. Alltid. Veldig god innsats til deg også. Takk, takk. Hvor mange fikk dere inn til slutt? Fem? Jeg tenkte å si fire. Det var mye mer. Ja, det var... Altså, jeg tror ikke jeg hadde greid mer enn to, så jeg synes det var veldig god innsats. Gud, for noen dumme svensker. De greier ikke engang å si riktig prosentrabatt. Altså, det de mener er altså 25% rabatt på denne jakka. Tusen takk for at dere ville komme til Umbro sitt julestudio. Veldig trivelig, og jeg vil gjerne ønske dere en god jul. Takk så mye, og god jul tilbake. Og vi ses i morgen.